Velkommen til 5 minutter om klassisk musikk med Natalia. Klassisk musikk, æsj, kjedelig. I dag får vi snakke om et instrument som var i bruk før klaveret, og som er nesten glemt nå. Dette er klavikort. Navnet klavikort stammer fra latinske ordet klavis, som betyr tangent, og så greske ordet korda, som betyr streng. Instrumentet har eksistert fra så tidlig som 1400-tallet, og var i bruk fram til 1800-tallet. Og bare i 2000-tallet den fullstendig gikk ut av bruk. Klavikordet var et instrument med myk, følsom lyd, og var et typisk instrument å brukes hjemme. Lyd produseres med en liten metallbit, som heter en tangent, som slår en metallstreng. Fingering man brukte på klavikord var ganske forskjellig fra det vi bruker nå. Nå løper fingrene etter hverandre, og første finger settes under den tredje. I gamle tider prøvde man å unngå å bruke tommelen i det hele tatt, og spilte primært med fire fingre. Man kunne gli med den samme fingeren fra tangent til tangent, og krysse fingrene over hverandre. Anslaget på klavikord er myk, og den må ikke gjøres med fingertuppen, som på moderne klaver. Finger stryker på strengen, caresses the string. Derfor kalles denne teknikken carezzando. På grunn av den myke tonen er klavikord blitt ansett som en av de mest følsomme av alle tangentinstrumenter. Hva er det du holder på med? Dette er en spesiell spillemåte. Man kan produsere vibrato med fingeren, akkurat sånn som man gjør på fiolin. Tusen takk for at dere hørte på klassisk musikk i dag, og jeg håper vi ses igjen neste gang.